Ja, bare før vi går videre. Dette er jo pensumboken Politikk i Europa, partier, regjeringsmakt, styreform. Og den er veldig bra. Det er en veldig bra bok. Men det er nok litt sånn oppslagsbok, for den er veldig detaljert da. Så hvis noen av dere ønsker en lettere oversikt over komparativ politikk som metode, så vil jeg anbefale denne her. Det betyr ikke at jeg ikke skal lese den. Men den kan nok bli overveldende i sin detaljrikdom, for å si det sånn. Jeg synes den er glimrende som oppslagsbok når du skal sjekke noe. Ja, der har du en nyeste utgave, tenker jeg, 2014. Ja, du kan kanskje holde den opp så alle ser, hvis ikke. Så, men det er jo ikke så mye forandring, altså, takk skal du ha. Logikken er den samme oppbyggingen, samme, og det er de samme teoretiske tilnærmingene som de har spilt på noen år, og som også gjør boken veldig bra, for det blir alltid litt tilpassning. Men de er veldig detaljerte på alle statsministerne i Finland og så videre, og det er klart, de kan ikke gå rundt og huske på sånt. Så det som er mitt mål er å få frem en forståelse for hva er komparativ politikk eller samlingpolitikk, som de bygger på i den boken. De bygger på en som heter Arendt Leipart, vi skal komme til senere. Og det skriver nesten alle, sikkert meg selv inkludert, feil, men Leipart. Arendt Leipart skrev i sin tid, 1984 var den første gang, en bok om demokratier, da, hvor han sammenlignet disse ut fra noen kriterier. Og det er den tilnærmingen de har også da, i den pensumboken. Så ikke frykt hvis dere går rundt og ikke husker alle statsministerne i Finland. For hvis jeg skulle huske alle i Italia, så hadde det vært enda verre. Det er de hovedtrekkene som dere må huske da. Det er lurt å kunne detaljer selvfølgelig, men det er klart det er veldig begrenset hva man kan gå rundt og huske på. Så ja, det er tilnærmingen, de store spørsmål. Det forventes at dere kan ha en viss oversikt over. Jeg skal da bygge veldig forelesingen på Leipart der, for jeg bygger også på den boken som dere har, Heidar Berntsen og Bakke. Og hele poenget her er da variasjon. Altså, Stein Rokkan, som jeg skal komme til, som er min store helt da, han døde før jeg kom til Bergen, så jeg har aldri møtt Rokkan. Men han grunnla Institutt for samling politikk, hvor jeg da har både hovedfag og doktorgrad fra. Rokkan ble beskyldt for å presse verden inn i sine modeller. Og det var særlig en historiker som het Jens Arup Seip, som i 1973 eller 74 skrev om modellenes tyranni. Jens Arup Seip, historiker, kjent historiker. Han kritiserte Rokkan for modellenes tyranni. Tyranni er det med to R, eller? Tyranni, ja. Rokkan da svarte for seg. Detaljenes tyranni. Dere historikere driver med detaljenes tyranni. Og det var en fantastisk strid mellom de to, som sikkert var gode venner med stor respekt for hverandre, men den gikk da i, tror det var historisk tidsskrift, i 1973 eller 74, som en strid om da modell versus, hva skal vi si, ikke-modell-tilnærming. Men det Rokkan sier, det er jo ikke at målet er å få verden inn i modellene mine, i kategoriene mine, i verdisettene mine. Målet er også å få vist at det er variasjon. Det er jo variasjonen jeg er ute etter. Nemlig å vise at når det gjelder for eksempel når fikk kvinner stemmerett, så er det stor variasjon mellom de europeiske landene. Alle landene er demokratier i dag, men det var veldig stor variasjon i når kvinner fikk stemmerett. Finland var først ute, Schweiz var sist. Hvorfor det? Hvorfor er det institusjonelle variasjoner? Spør Rokkan. Så hvis vi skal finne variasjoner, så må vi jo ha noe å sammenligne. Vi må jo sammenligne det samme i hvert land.
Så vi må også ha noen modeller der vi setter opp noen variabler som varierer mellom ulike verdier. Og det er hele ideen til iPart, til Heidar Berntsen, til Rokkan. Hvordan kan vi sammenligne disse fire landene? Tre av de største landene i Europa, et lite land, komparativt sett med disse. Hvordan kan vi sammenligne disse fire landene og finne variasjonen? Jo, vi må ha en modell som vi bruker å sammenligne med. Når ble staten dannet? Hva slags kulturell standardiseringspolitikk ble gjennomført for å skape nasjon? Hva slags demokratisering fikk du? Og hvordan er omfordelingen i dag i form av velferdstjenester og så videre? Det er fire begrep som skal komme til, som Rokkan brukte. Så må vi da igjen gjøre de mye mer spesifikke. Akkurat som du gjør da i Freedom House eller andre sånne globale organisasjoner som da måler grad av demokrati, medbestemmelse, frihet og så videre. Så her har vi egentlig verdiene de har på de variablene. Variablene er da nasjonalforsamlingens sammensetning eller funksjon og så videre. Og presidentens rolle, statsministerens rolle, og så sammenligner vi det, så får vi ulike verdier. Så å bruke modeller er en måte ikke å tyrannisere empirien på, men det er nettopp for å finne system i empirien. Og det Rokkan jo sa, i tillegg til å forsvare sine modeller, var at ja, men når du da får en sånn outlier, et land som er veldig spesielt, for eksempel Schweiz. Altså hvis du følger Rokkans egne teorier, så skulle Schweiz være helhjertet medlem av EU, Norge skulle være på utsiden, og Norge er på utsiden av EU. Men Schweiz er ikke engang med i EØS. Hvordan forklarer vi en sånn raritet? Og det Rokkan sa, det er interessant å se på de generelle trendene, men hvis du finner en annen som ligger helt der ute, er helt merkelig, så er den ekstra spennende å se på. Irland for eksempel har jo ikke den klassekonflikten som dominerer alle de andre landene i Europa, men det har en nasjonal konflikt som dominerer i partisystemet. Egentlig er ikke den heller så dominerende lenger, og så videre, og så videre. Så det er de raritetene som da, vi finner når vi da studerer variasjonene. Er det noen spørsmål så langt? Eller noen kommentarer? Går det for sent eller for fort? Eller forstår du dialekten min? Sentrum-periferi. Dette er Rokkan da. Rokkan var født i 1923, døde i 1979, og er fremdeles Norges mest kjente statsviter eller samfunnsviter internasjonalt. Noen vil også si at Johan P. Olsen er veldig kjent, Jon Elster er veldig kjent. Det er de, men den som har satt sterke spor etter seg er nok Rokkan. Og det har med at han var ekstremt dyktig, men også med at han var dyktig i en tid hvor det var større rom for å sette spor etter seg i 1950- og 60-årene, opp i 1970-årene. Da komparativ politikk ble utviklet som hva skal vi si, forskningsgren. Dette var Rokkan med å sette sin fokus på og sitt stempel på, både som professor ved Universitetet i Bergen, men også som ansatt rådgiver for UNESCO og med ansvar for å bygge opp store internasjonale datasystemer og også i Norge det som heter Norsk samfunnsvitenskapelig datatjeneste i Bergen. Så han var internasjonalt anerkjent både som samfunnsviter og som institusjonsbygger for en vitenskap. Han begynte egentlig som vitenskapelig assistent for Arne Næss, filosofen Arne Næss, som kanskje noen husker, han er jo død nå, men han klatret jo i fjellene veldig mye, Arne Næss, da, og han sa en gang han var på institutt vårt i Bergen at det hadde nok ikke Rokkan noe, han tror han, hendene kunne ikke brukes til noe annet enn å skrive med. Så han var en typisk skrivebordsmann, og en stor tenker, og en stor systematiker, og veldig opptatt av kvantitative data. Det er klart, i 50-60-årene så får du jo, for så vidt også før krigen, da, men i 50-60-årene så får du en veldig framvekst av kvantitative analyser, for du får de første computerne, altså datamaskiner. Og jeg setter sånn bilder av den første datamaskinen de fikk til Norsk samfunnsvitenskapelig datatjeneste i Bergen. Den var så stor, dette var i begynnelsen av 60-årene, den var så stor at de måtte skjære ned trafikklysene for å komme rundt.
hjørnene. I dag har den kanskje en kapasitet som er mindre enn det du har på iPhone din. Så det er klart, men det var en pionertid for å samstille store datamengder og gjøre komparativ analyse på disse da. Og det som er interessant hos Håkan, og det er veldig viktig i komparativ politikk, det er at alle land er like viktige. Alle land er like viktige. For hvis du ser tradisjonell komparativ, skal vi først gå tilbake til tradisjoner i statsvitenskap. Tradisjonell komparativ politikk var gjerne amerikansk politikk, og så hadde du et kapittel hvor du sammenlignet USA med Frankrike, et du sammenlignet med Japan, et du sammenlignet med Brasil, og et du sammenlignet med Storbritannia. Det var komparativ politikk. Håkan var med å revolusjonere dette og sa det er helt uinteressant å ta utgangspunkt i case. Det er interessant å ta utgangspunkt i modeller, analytiske modeller, demokratisering, kvinners stemmerett, omfordeling av ressurser, og så videre. Og så sammenligner vi alle land, og da er det like interessant å se på et lite land som Norge, som et stort land som USA. For alle er det egentlig bare et nummer i rekken. For du vet, når vi er da i statistiske analyser, for eksempel velger, så er vi jo bare én person. En person har én stemme, og en person har også én vekt. Vi er enten 0 eller 1, enten er vi med eller ikke med, og enten stemmer vi blått eller rødt, så alle teller likt. Og det er veldig viktig i komparativ politikk, å behandle alle landene likt. Og så kan du etterpå se, er det noen mønster at store land er føderale, små land er enhetsstater, store land er presidentstyrt, små land er kongedømme, og så videre. Og det er interessant nok, men skal du først analysere, så må alle landene få lov til å stille likt, og du må bruke samme metode og modell i alle landene for å sammenligne. Og det er først da du finner den reelle statistiske variasjonen, sier Håkan. Så dette er veldig viktig når vi har den tilnærmingen som de har i læreboken deres, som er veldig basert på dette da. Så er det et begrepspar som Håkan er veldig opptatt av, det er sentrum og periferi. Jeg tror det er riktig norsk å si et begrepspar, eller et sånt, altså de to går sammen. Du har en sentrum, du har en periferi. Og det er sentrum som legger under seg periferien. Hvis du ser på stats- og nasjonsbygging, ikke minst sånn som vi kjenner det fra Europa, så er det sentra som legger under seg periferien. Og så er det motstand fra periferien. Noen ganger voldelig, noen ganger er den mer fredelig, noen ganger løses den institusjonelt gjennom vi skal se å åpne opp for innflytelse, noen ganger stilles det hardt mot hardt, og så blir det kanskje en revolusjon. Eller et statskupp, eller et eller annet. Men sentrum-periferi er en helt sentral dimensjon i Håkans tanker. Og Håkan snakker om fire faser. Jeg vet ikke om du har vært gjennom dette, men det er ganske komplisert. Jeg har brukt mange år på å skille disse tingene fra hverandre, så jeg skal prøve å være flink her og nå. Han snakker om fire faser i utviklingen av moderne demokratier. Den første fasen er statsbyggingen. Å ta land. Legge under seg territorium. Altså å bygge enheten. Norge, Ungarn, Litauen, Russland. Ja, kanskje en føderasjon av stater, Sovjetunionen, som jo er Russland pluss en rekke andre. Hvordan bygger du stater? Jo, du må legge under et territorium. Jeg holder på å lese en tjukk bok nå, som heter Krigens vitenskap. Hvor de blant annet er flere kapitler da. Det er kapitler om landmakt, sjømakt, luftmakt og så videre. Og hvor konklusjonen egentlig er, jeg kommer halvveis da, men de har allerede konkludert med at hvis det skal være noen mening å drive krig, altså det er egentlig en sånn litt absurd bok, men den er helt ny. Meningen å drive krig, så må du i hvert fall at du skal ha kontroll over territorium. Og for å få kontroll over territorium, så må du ha boots on the ground, som det heter. Så du må rett og slett ha mannskaper. Det er masse snakk om droner i dag, det er masse snakk om flyvåpenes effektivitet, vi så det i Libya og så videre. Men til syvende og sist, skal du ta et land og bruke det til noe, så må du sende inn bakkestyrker, altså tradisjonelle hærstyrker. Og så kan sjømakten hjelpe til, de kan stoppe og blokkadere og så videre. Luftmakten kan hjelpe til og støtte med observasjoner og bombetokter, men til syvende og sist skal du kunne bruke til noe, så er det ikke noe vis til å bombe et land to pieces. Du må da gå inn med bakkestyrker og så holde det. Og det er jo slik da stater dannes veldig ofte militært, med makt. Og vi må jo ikke glemme, vi har jo en kronprinsesse fra Kristiansand, Mette Marit, og det var jo masse diskusjoner når hun og kronprinsen fant sammen om at ja, men hun har jo ikke blått blod.
det var jo omtrent på det nivået til tider da. Men vi må ikke glemme at det er ingen som hadde blått blod. Altså selv den sittende kongemakten i Norge hadde jo i sin tid ikke kongemakten gitt av Gud, selv om de trodde det selv kanskje, ikke nødvendigvis de, men i hvert fall solkongen i Frankrike. Altså alle har tilranet seg makt en eller annen gang i tiden. Nei, jeg sier ikke at man gifter seg inn i, men kronprinsen, som jo er en veldig sympatisk, virker i hvert fall som og flink statsviter da, han er jo veldig flink i politikk og så videre. Han har jo da forelsket seg ennå under ham, og de har da giftet seg og blitt det. Men ikke tilranet seg, i hvert fall ikke på den tradisjonelle vis. Men enhver kongemakt er tilranet på et eller annet vis. Stater er bygd gjennom makt. De kan også bygges fredelig, men svært ofte så er det da territoriell okkupasjon. Men det er ikke noe mening å ha det hvis ikke du kan bruke til noe. Det er jo det som kommer frem i denne krigens vitenskap. Altså selv i dag så er jo det å ta et territorium, eventuelt å frigjøre et territorium, er jo noe du gjør for antageligvis for å få kontroll over ressurser, eller kanskje transportårer, eller hva det måtte være. Så sier Rokkan at ja, statsbyggingen er interessant i seg selv, og vi kan si at den moderne forståelsen av hva staten er går tilbake til 1648. Er det noen som vet hvilket årstall det er? Eller? Freden i Vestfalen, det er korrekt. Freden i Vestfalen. Det er helt sentralt. Jeg tror det skrives sånn, som skinka. Helt sentralt for å forstå Rokkans teorier, og ikke minst for å forstå internasjonal politikk, for å forstå hva som skjer borte i Ukraina versus Russland, så er det å forstå hva som skjedde i 1648. For med 1648 og fredsslutningen etter de europeiske religionskrigene, altså det var jo den katolske kirke var og er overnasjonal. Alle Guds barn, selv muslimer og andre, som når vi dør, eller de dør, så kommer alle til himmelen, for alle Guds barn. Det er den sosiale politiske filosofien i den katolske kirke. Så i Europa, så frem til reformasjonen, så var da den katolske kirke overnasjonal. Altså Luther var jo også katolikk, egentlig. Og Norge var katolsk. Ja, det er sånn quiz-spørsmål. Hvor lenge er det til at Norge har en lengre historie som protestantisk land enn katolsk land? Det kan da jo ta på quiz. For vi har jo en lang historie som katolikker også her. Så det var en overnasjonal størrelse med makt, selvfølgelig. Religionskrigen er jo ikke bare en krig om forståelse av religion, protestantisme versus katolisisme. Det er også en krig om kontroll over territorier, skatteinnkreving, makt og så videre. Og religionskrigene varer jo da fra 1618 til 1648. En fryktelig tid i Europa, utarming av det europeiske kontinent. Thomas Hobbes skriver sin filosofi om den sterkestes rett og det anarkiske statssamfunnet i denne tiden. Og freden i Vestfalen er jo da et forsøk på å sette det europeiske statskartet på en eller annen måte fast gjennom lover og regler. Hugo Grotius' tanker fra 1620-tallet utover ligger bak filosofien og rettsfilosofien rundt det å skape stater. Og i 1648 så får vi prinsippet om at alle stater er suverene hvis de andre statene aksepterer det, og alle stater er like. Slik at Putin kan ikke gå inn og ta en bit av et annet land, for da bryter han folkeretten, eller international law, som da stammer tilbake til 1648. Og det er jo derfor vi er i en situasjon nå som er helt absurd, fordi at faktisk så kan han det så lenge ikke noen reagerer. Han gjør det, nettopp. Og Paul Bakka, en kjent statsviter fra Bergen, bibliotekar i Bergen, han skrev nettopp i Dag og Tid at folkeretten er den eneste retten som blir til på ulovlig vis. Det er ikke tvil om at akkurat som Hitler tok deler av Tjekkoslovakia, så tar da Putin deler av Ukraina, fordi der bor russere der, akkurat som det bodde tyskere der. Og det er et rett frem brudd på internasjonal rett, folkerett, som vi kaller det i Norge. Men hvis ikke noen reagerer, så skjer det ingenting. Over tid så vil det kanskje bli akseptert, og slik utvikler folkeretten. For folkeretten har ikke den hierarkiske oppbygging som vi har internt i landene.
For i Norge så vet vi jo at det er noe som er rett og galt. Du kan ikke bryte loven for da blir du satt i fengsel, men i internasjonal rett så kan du bryte loven så lenge ikke noen bryr seg, eller ikke tør å bry seg, eller ikke ønsker å gjøre noe. Og det er helt absurd egentlig, men det må kanskje være slik. For prinsippet fra 1648 er at alle grenser er autonome, aksepterte, så lenge de andre statene aksepterer det. Og hvis de aksepterer det, så er alle stater like, store og små. Men vi vet i internasjonal politikk at de store gjør som de vil, de små som de må. Og derfor regulerer vi da internasjonal politikk gjennom lov og regler, men vi regulerer på en helt annen måte enn det vi gjør med nasjonal politikk. Så det som da er tanken for Rokkan og mange med ham selvfølgelig, er at innenfor disse statene som nå får sine grenser etablert, og forhåpentligvis akseptert, så må du da utvikle fra dette militære, territorielle maktapparatet, må du utvikle en god administrasjon, byråkrati, du kan utvikle skoler, helse, og så videre, og så videre. Og på et eller annet vis bygge en nasjon. Altså du må bygge en forståelse for at staten er noe som tjener oss alle. Bygge en lojalitet, kan du si. Så 1648 er egentlig bare begynnelsen på statsdannelsene. Og det er egentlig ikke heller begynnelsen på statsdannelsene, for mange stater eksisterte allerede, ikke så veldig mange, men noen stater eksisterte allerede. Men det var et forsøk på å sette det ned i lovsform, og det er fremdeles de prinsippene her som gjelder. Jeg vet ikke om jeg husker 2003, men når da USA ønsket, å, altså George W. Bush ønsket å gå inn og ta Saddam Hussein, så var det veldig vanskelig å få med seg FN på dette, og fikk ikke med seg FN i forkant, men de aksepterte det etterkant. Og det ble en såkalt coalition of the willing. I 1990 så gikk Saddam Hussein inn i Kuwait. Og da var det far til Bush Jr., George Bush, som måtte spørre verdenssamfunnet, hva gjør vi med dette? Jo, vi drar ham ut og tar ham. De burde kanskje tatt ham og fjernet ham den gangen. Men den gangen var det ingen problem, for da hadde Saddam Hussein brutt folkeretten og gått inn i et annet land og tatt dette landet. Men i 2003 hadde han bare drept sine egne. Og da kan sånn sett ikke det internasjonale samfunnet reagere, men vi gjør det av og til, og vi kaller det humanitær intervensjon. Men det skal veldig mye til. Og nå ser vi jo på Krim at det har jo skjedd at Putin har gått inn og tatt en del av Ukraina, men det skal veldig mye til for det internasjonale samfunnet reagerer. Nå kan det godt være det er mye bedre å reagere som vi har gjort med å fryse konti til rike russere som da står Putin nær, og at det kan knekke dem. Det får vi nå se. Men det er ganske interessant fordi at jeg er også leder av Europabevegelsen i Norge da, og vi har vært veldig opptatt av dette. Og vi prøver å forklare, eller jeg da prøver å forklare dette, med at Putin har en veldig tradisjonell geopolitisk forståelse. Han tar land, og han kontrollerer land. Han vil ha kontroll med Russland, og han vil kontroll med omkringliggende stater. Så er det noen som sier, ja, men da må EU møte med samme mynt. Hardt mot hardt, og USA må stille, og NATO må... Men det er ikke sånn EU fungerer lenger. For sånn var Europa før, men Europa i dag er blitt et fredens Europa. Og EU er jo et fredsprosjekt. Og det skal veldig mye til for et sånt fredsprosjekt å gå til krig, eller til det hele tatt en territoriell konflikt. Så det er ikke bare det at de er handlingslammet som de ofte er i EU. EU fungerer veldig ofte dårlig når det gjelder internasjonal politikk, men de er også handlingslammet fordi det er helt annen logikk. Og den handelsavtalen som da EU hadde forhandlet frem med Ukraina, som Janukovic hadde forhandlet frem selv, og som han selv forkastet, den sa jo ikke at ikke du samtidig kan handle med Russland. Men for Russland og Putin, ikke for Russland, men for Putin, så ble det en trussel mot hans kontroll. Unnskyld. Ja, det er maktbalanse, det er makttenkning på en helt annen måte enn det som Europa har utviklet seg til. Så sånn sett så er det forståelig at ikke de europeiske landene ønsker en konfrontasjon. For de har lært seg til over tid en annen logikk enn den tradisjonelle logikken som lå til grunn for 1648. Nå ble det en liten avsporing, men det er jo et interessant case, for det viser da hvor kjørt egentlig det internasjonale samfunnet av stater er. Det som jo da er et viktig prinsipp, det er at denne staten som da er bygd, foreløpig ikke bygd, bare foreløpig tatt eller skapt gjennom militærmakt, den må også da utvikle en annen form for administrasjon, skatteinnkreving, omfordeling og så videre. Og hvordan får du det til? Jo, etter 1789, som er et annet viktig årstall i
europeisk historie. Etter 1789, hva skjer da? Fransk revolusjon. Som vi skal se, nok er en fransk revolusjon, men det er også en nasjonal revolusjon, sier Rokkan. Eller kanskje mer en universell revolusjon. Og ikke minst 1848, hvor det er en rekke nasjonale, jeg kan kalle det revolusjoner, men også kanskje opprør eller oppreisninger rundt i Europa. Disse to er to viktige endringer i måten vi forstår stater på. For her er det jo ikke noe snakk om demokrati. Poenget med 1648 var egentlig bare at enhver hersker, dronning eller konge, skulle få lov å bestemme hva slags religion hun eller han ønsket i sitt territorium. Om de ville være protestanter eller katolikker. Om de ville da være protestanter og ha territoriell kontroll med kirken, eller akseptere den overnasjonalitet som katolsk kirke utgjorde. Det var ikke snakk om demokrati. Demokrati kommer først delvis da med den revolusjonen vi kjenner som den franske revolusjonen, som både er en revolusjon for en fransk nasjonalforsamling og for menneskerettighetene liberté, égalité, fraternité, altså frihet, likhet og brorskap, som jo er en tanke som ligger under FNs menneskerettighetserklæring i dag, altså universelle rettigheter. Og den nasjonale dimensjonen i den franske revolusjonen ble understreket da gjennom en rekke nasjonale oppreisninger eller nasjonale, skal vi si, smårevolusjoner rundt om i Europa i 1848. Og så blir det bare da, før vi skal komme til oss, så legge til 1989. Hva er det som skjer i 1989? Det er 25 år siden i år, er det ikke? Nei, jo. Muren, Berlinmurens fall. Helt korrekt. Og hva fører den til? Ingen til. Slutt på den kalde krigen, korrekt. Og også, vil mange si, i begynnelsen på det liberale demokratiets seier over diktaturet. Selv om jeg tilhører de som sier at du skal aldri ta demokratiet for gitt, så er det ikke tvil om at med Berlinmurens fall, kommunismens bortfall, den kalde krigens bortfall, så får du et helt nytt Europa. Vi får Maastricht-traktaten i 1993 som et resultat blant annet av dette. Og så er jo da veldig god pedagogikk, synes jeg jo her da. 1648, 1848, 1789, 1989. Det er 200 år mellom hver av de. Her dannes staten, her blir staten nasjonalstat. Her dannes menneskerettigheten, og her da endelig seier for det liberale demokratiet. Et århundre, neste århundre, neste århundre, neste århundre. Sånn til eksamen er en ganske god huskeregel. For det er det som er Europas store utfordring. Vi kan egentlig se det i den franske revolusjonen. Det er forholdet da mellom nasjonal revolusjon og nasjonens egenart, og den universelle revolusjonen, altså menneskerettighetene. Og FN bygger jo dette både i sitt charter fra 1945, om at nasjoner og stater i første rekke med et par nasjoner, har rett til å eksistere. Samtidig har de fra 1648 menneskerettighetene om at alle mennesker har krav på noen rettigheter på tvers av territorielle grenser, på tvers av nasjoner og så videre. Så den franske revolusjonen føder egentlig en sånn paradoks i europeisk tenkning mellom likhet for alle og ja, likhet for vi som tilhører. Vi er en nasjon, vi er med, nå kommer snart 17. mai, og da, vi feirer jo dette i stor grad, kanskje mer enn noen annen, som en nasjonens dag. Mens da, vi kunne også ha feiret for demokratiets dag, for eksempel. Og den norske grunnloven, som er 200 år i år, er en blanding av et nasjonalt symbol og et frihetslikhetssymbol. Den er veldig sterkt influert av den franske og av den amerikanske grunnloven, og har menneskerettighetsprinsippet nedfelt fra disse. Men det er først i 1999 at det internasjonale menneskerettighetsregimet ble tatt inn i den norske grunnloven. Så, det vi ser er at gradvis fra 1648 så bygges nasjoner gjennom kulturell standardisering, som Rokkan sier. Og det beste eksempelet er Frankrike. Frankrike ble egentlig dannet som stat eller som politisk territorium allerede i 987, altså for 1000 år siden. Og vi kjenner jo Frankrike fra solkongens tid, Ludvig den 14. som sier staten, det er meg, og enevelde, hvor da herskeren har sin makt gitt av Guds nåde,
og kan da aller nådigst gi noe av sin makt til sine undersåtter. Det er jo litt sånn vi kjenner fra eventyr, at hvis du er heldig og vinner prinsesser, så får du også halve kongeriket. Altså vi er, nasjonen er egentlig fellesskap, og fellesskapet styres av kongen eller dronningen på topp. Det virker litt latterlig da, men det er egentlig det som er utgangspunktet for makt, slik vi forstår det i europeisk kontekst. Innenfor denne nasjonen så er det klart, hvis du kan få med deg folk til å tro på prosjektet, så er det mye bedre enn om de motsetter seg dette. Og derfor forsøker alle nasjonale herskere, alle som sitter i sentrum med makten, sier Rokkan, å standardisere og få folk til å tro på den samme Gud, snakke det samme språk, lese de samme romaner, altså de lager en kulturell standardisering. Og Frankrike er da et av de beste eksempler, hvor da Frankrike gradvis blir dominert av Paris. Paris blir en sånn sentrum som da stadig utviser sin makt, og etter den franske revolusjonen også da standardiserer språket. For Frankrike hadde ikke et språk før den franske revolusjonen. Den franske revolusjonen innførte fransk, for eksempel imot da korsikansk dialekt, og dialekt opp fra Haute-Savoie opp i Alpene, og så på Bretagne-kysten og så videre. Alle hadde sine egne dialekter, men du får et standardisert skriftspråk. Skole, utdanning, vernepliktige hærer, alt dette er en del av nasjonsbyggingen. OL på Lillehammer er jo toppen på dette i norsk historie. Til en viss grad. Ja, til en viss grad. Altså korsikansk, for eksempel, da. Det er jo litt spesielt. Det er veldig likt en sånn blanding av fransk og italiensk. Men det er ikke så forskjellig som for eksempel i Spania, hvor du har Galicia, særlig Baskerland, da, som har veldig. Men det er jo også to baskiske provinser inne i Frankrike, som da har det helt, helt annet språk. Italia, som jo da er en veldig sent tilkommende nasjonalstat fra 1860-61, har fremdeles 11 offisielle språk da. Det er iblant tysk som brukes i deler av noe. Siciliansk, sardinsk og så videre. Og Cavour, en av disse nasjonale heltene i Italia, sa i 1860 da at nå har vi skapt Italia, nå må vi skape italienere. Og dette er jo da nasjonsbyggingen. Italia har jo aldri egentlig helt lykkes med hverken statsdannelse eller nasjonsbygging, vil noen da si. Det har mange årsager, det. Noe av statsbyggingen har jo vært utfordret av mafien, for eksempel. Mens da nasjonsbyggingen har vært utfordret av veldig store regionale forskjeller mellom nord, sør og midt-Italia. Begge disse prosessene, da, sier Rokkan, er sentrum mot periferien. Statsbyggingen handler om at et sentrum med militærmakt, soldater, legger under seg periferien, bygger ut byråkratier, skatteinnkreving, altså sentrum tar ressurser fra periferien. Det er det som er det poenget med å utvide territoriet. Mer ressurser, vokse. Og de europeiske landene, når de hadde vokst på 1600- og 1700-tallet internt, så måtte de vokse eksternt, og du fikk kolonialismen. Tanken var jo da at du hadde rett til å ta ressurser. I hvert fall i den franske merkantilistiske tradisjonen, så hadde en nasjon som var så sterk og kulturelt så overlegen, hadde jo rett til å gå ut i de underlegne områder og ta inn ressurser. En helt annen logikk enn det vi ville tenke på i dag. Så det er altså sentrum som legger under seg periferien, bygger nasjonen. Men så får du da motkrav til dette. Så demokratiseringen og krav om omfordeling, eller redistribusjon, omfordeling, sier Rokkan, det er jo en periferi reaksjon på sentrum. Periferien ønsker, om det da i begynnelsen kan du si, hvis vi ser på Storbritannia, hvor da de første partiene utvikler seg, så er det jo da de konservative som sitter til høyre, og så er det de liberale som sitter til venstre. De liberale som da ønsket friere handel, fjerne makten fra adelen. Du ser det over hele Europa egentlig, på 1800-tallet. Du får nasjonalforsamlinger etter den franske revolusjonen, så spreder det seg til hele Europa, du får nasjonalforsamlinger, hvor da sitter noen gamle makthavere med land, adel, med kirken, militære, og så får du nye maktkonstellasjoner som vokser frem med handelsborgerskap, industri og så videre. Og så får du en politisk konflikt mellom tradisjonalister og modernister, eller konservative og liberalister, de som ønsker frihandel, de som ønsker privilegier, og denne høyre-venstre-aksen får vi etter hvert da en konkurrent med arbeiderbevegelsen som kommer inn og bryter dette. Så i dag sier vi at du gjerne har næringsinteresser og maktinteresser på en side, og så har du da de undertrykte og arbeiderne på den andre side. Altså en høyre-venstre-aksje hvor du har konservative mot sosialister.
Så vi skal da se på dette, hvordan det utvikler seg i de landene som vi har for oss, men foreløpig på det rent teoretiske. Folket begynner å stille krav. Det er jo det som skjer da med den franske revolusjonen, de nasjonale revolusjonene i Europa, og ikke minst da den egentlige revolusjonen i europeisk historie er jo Berlinmuren, hvor folket hakker løs på muren og sier vi vil ikke være fanger i vårt eget land. Vi vil ha exit-mulighet, vi vil flykte. Hvis ikke våre makthavere kan skape en lojalitet gjennom å få oss til å forstå at skatter er noe som er bra, som kan brukes til noe fornuftig, men de tvinger oss med å sette opp murer rundt oss, så vil vi heller bryte ut av dette. Så den virkelig folkelige revolusjonen i europeisk politikk er egentlig Berlinmurens fall i 1989, hvor folk, vanlige mennesker, det er ikke handelsstanden, det er ikke industriborgerskapet som da gjør opprør. Det er ikke internt i nasjonalforsamlingen du får en venstre side mot en høyre side, eller sosialister som står på utsiden og banker på døren og kommer inn. Nei, det er rett og slett vanlige folk som er ute en kveld og ser på denne muren og tenker, nei, nå er det nok. Så hakker de løs, og så skjer revolusjonen. Så demokratisering er jo da periferien som da sier, ok, vi vil ha noe å si. Vi kan kanskje til og med være med å legitimere dette prosjektet, Frankrike eller Norge eller Storbritannia, hva det er, hvis vi får noe igjen i form av redistribusjon, i form av å få lov å være med og bestemme. Og så får du da en gradvis demokratisering av disse statene som var blitt delvis demokratisert gjennom den franske revolusjonen, en gradvis demokratisering utover. Det mest kjente slagordet noensinne vel i demokratiteorien er jo fra den amerikanske revolusjonen, hvor det ble sagt at vi kan godt være med å betale skatt, men da skal vi også ha representasjon. No taxation without representation. No taxation without representation. Ok, vi kan se nytten av å ha en rolig stat. Lov og orden. Snakke samme språk. Ha trafikkregler, hva det måtte være. Men vi vil være med å bestemme hvordan de skal se ut, disse reglene. Og vi vil ha en omfordeling. Så her kan du si at det er en utvikling i europeisk politikk som går over 400 år. Og noe av utfordringen vi har sett i moderne tid, for eksempel med avkoloniseringen etter 2. verdenskrig, særlig på 1960-tallet, var jo at de landene som da ble demokratiske skulle løse alt dette på en gang. Vi så det også etter Berlinmurens fall. De nye demokratiene skulle løse alt dette på en gang. De skulle ha et velfungerende, åpent byråkrati uten korrupsjon, med forutsigbarhet og så videre. De skulle ha felles tankegods. De skulle ha demokratiske rettigheter, de skulle ha omfordeling. Sånn. Dette har vi da brukt 400 år på i de lengste tilfellene. 100 år kanskje. Og det er klart, når du får en sånn opphopning av utfordringer, så er det veldig vanskelig å etablere et demokratisk styresett. Spørsmål? Før vi tar pause, jeg vet ikke om skal vi ha en litt lengre pause når jeg trenger mat, eller vil jeg ta med mat inn? Skal vi begynne i en halv ett? Er det greit? Før vi tar den pausen, så må jeg bringe frem en kjent amerikansk økonom som heter Albert O. Hirschman. Han døde da nylig, veldig gammel. Og Hirschman skrev vel en av de bøker som er mest sitert innenfor økonomi, statsvitenskap, samfunnsvitenskap, kanskje noen gang i 1970, Exit, Voice, Loyalty. Fantastisk bro. Rockene er veldig påvirket av Hirschman. For det Hirschman sier er at et hvert politisk system, en hver bedrift, en hver organisasjon, en hver høyskole, må på et eller annet vis utvikle en eller annen form for lojalitet for å unngå exit. En hver kommune i Norge, i hvert fall en kommune som ligger litt i periferien, gjør jo alt de kan for å tiltrekke seg borgere, innbyggere, skattbetalere, og i hvert fall sørge for at ikke noen flykter. Eller flytter, er det riktig å si. Altså lojalitet er jo noe alle kommuner, alle stater, alle bedrifter, alle partier ønsker å opparbeide seg. Lojalitet. Og den lojaliteten kan du opparbeide det som du prøvde i Øst-Tyskland med å sette piggtråd og murer og minefelt
og si at nå får dere holde det her. Eller du kan prøve å få folk til å skjønne at dette er et godt system som er til beste for dem. Og Rokkan snakker jo da om hvordan de europeiske statene i demokratiseringsprosessen står overfor den utfordringen å skape lojalitet for å unngå exit. Og hvordan skaper du lojalitet? Jo, du åpner for voice, for medbestemmelse. Hirschman forklarer ting veldig enkelt. Han sier, la oss si du er et selskap som produserer tannkrem. Du produserer en blå tannkrem, og den selger bra, men så plutselig da, så begynner den å selge litt dårlig da. Så ser det ut at kundene kjøper den røde tannkremen i stedet. Hva gjør du da? Altså, lojaliteten til den blå tannkremen er åpenbart slutt, og folk begynner å kjøle. Pepsi og Cola. Coca-Cola versus Pepsi-Cola. Selv om der er nok lojaliteten ganske mye større, men la oss si den holdes til rød og blå tannkrem. Så begynner du plutselig å kjøpe. Hva kan du da gjøre? Jo, altså, for å unngå exit, så kan du jo spørre de som da har skiftet tannkrem. Hvorfor skifter du til rød tannkrem? Jo, den smakte ikke noe godt lenger. Ja, men det smaker akkurat som før. Jo, men altså, smakssansen har jo endret seg, og så videre. Og så hadde de veldig god markedsføring. Så hvis du da driver et blått parti, og plutselig så begynner folk å flykte fra det blå partiet, så kan du jo prøve å få de i tale da, og få de til å snakke voice. Hvorfor har du forlatt partiet? Eller hvis du er en statsleder, og plutselig så, som i Irland på 1800-tallet, så flytter det mer mennesker ut i Irland enn som blir igjen. Hva gjør du for å holde på det, eller for norske kommuner for den saks skyld? Jo, du må i alle tilfeller i et moderne demokrati, for å unngå at folk flykter, eller hva det er, må du åpne for voice, for medbestemmelse, sier Hirschman. Og hele ideen om å demokratisere en stat, sier Rokkan, er som Hirschman sier, å skape lojalitet for å unngå exit. Og hvordan gjør du det? Jo, du åpner for demokrati. Nå prøvde Ludvig den 16. som vi så på denne tv-serien i går også å gjøre det, men det lyktes ikke. Og det er alltid spørsmål om, når du åpner døra, la oss si på utsiden der, her inne sitter venstre og høyre, liberale og konservative. På utsiden av døren så banker sosialister. Tør dere å slippe det inn? Tør vi å senke kravene til å ha en viss inntekt for å få lov til å stemme? Tør vi å slippe inn? Ja, vi gjorde det etter hvert. Etter hvert så kom arbeiderne inn. Så kom kvinner og stod og banket på døren. Tør vi å slippe kvinnen inn? De er jo irrasjonelle og kan jo ikke ta sine egne avgjørelser. Hva er argumentene? Gå inn og lese stortingsforhandlingene og referatene om kvinnelig stemmerett. Det er latterlig i dag, men det var jo komilfå den gangen. Hvorfor slipper noen døren mer opp enn andre, spør Rokkan. Hvorfor er det noen systemer som da åpner mer, slipper inn tidligere enn andre? Hvorfor er det noen som sitter der og holder på døra, omtrent som når støvsugselgeren setter foten inn, og livredd for å åpne opp? Kan vi forklare de variasjonene i demokratisering på noen måte? Jeg skal prøve å gjøre det senere da, men det er der han bygger på Hirschman. Han sier at et nært system må bygge lojalitet for å unngå exit, og det gjør du gjennom å åpne for voice. Det er det som er demokrati. Men hvem tør å åpne døra på vid gap? Vel, du kan kanskje åpne døra mye kjappere hvis du har orden på statsbyggingen, og du har en religion, et språk, altså du har en rimelig homogen befolkning, så er det kanskje lettere å åpne for arbeiderklassen, for kvinner. Etter hvert i dag, hvem er det som står utenfor systemet i dag? Jo, det er innvandrere til Norge. Altså, veldig få, det vi kaller innvandrere, jeg vet ikke om det er politisk korrekt å si, men altså, de som da kommer fra andre land, kulturer, så ser til og med andre generasjon, tredje generasjon, deltar i veldig liten grad i politikken. Så kan du si, ja, men vi har jo døren på vid gap. Men det hjelper ikke. Det er mange land som også har likestilling når det gjelder kjønnene, men likevel så er det langt færre kvinner. I Norge er vi jo da i politikken forbi det stadiet. Men det kan godt snu. Det vet vi jo ikke. Så det er ikke bare å åpne døra, det er spørsmålet også, må du gjøre noe for å pushe folk til å ta et tag, eller til å stemme, eller hva det måtte være. Ja, men la oss ta en pause der.